Når jeg skrev boka, så visste jeg at det skulle ikke bli min historie. Noen de gir ut boka si, og så det et bilde av ansiktet deres på forsida, og så står det navnet deres. Det var ikke det jeg ville. Jeg ville lage Oslos historie. Jeg ville lage ungdommens historie. Vår generasjons historie. Og ja, altså, var du på noen ting den gang du skrev boka? Lidenskap. Boka mi en oppvekstroman, det en samtidsroman. Den handler om 4 16-åringer som vokser opp i Oslo i dag, i et miljø med mye kriminalitet, mye vold, mye rus. Det et miljø som ofte blir beskrevet i nyheter og i media. Det mye debatter om det. Det problemer med det i Sverige, i Danmark, i Norge. Men det som skiller den boka da, at det ikke en gangsterbok. Det en bok om vennskap, det en bok om den menneskelige opplevelsen. Det det å være menneske, og så det tilfeldigvis i det miljøet her. Man blir kjent med utfordringer og folk som man ikke blir kjent med ellers. Men til syvende og sist så det så mange elementer her som alle kan kjenne seg igjen i. Og jeg tror det derfor boka har fått den mottagelsen den har fått. Derfor jeg har snakket med både 10 år gamle gutter og 90 år gamle damer som har lest boka og elsker den, fordi det en del ting som universale der. Og så bruker det et språk som i Norge kalles for kebabnorsk, og som det en multietnolekt, så en blanding av flere språk. Arabisk, somalsk, norsk, engelsk, kroatisk og spansk og masse andre språk. Og det vokser sammen da, til en sosiolekt, en dialekt som disse gutta bruker. Og det et veldig radikalt språk, veldig annerledes språk, og et som omtrent ikke tidligere har blitt brukt på denne måten, i hvert fall, i en bok. Så det mye humor, veldig mye humor, og mye sorg. Og det den kanskje min favorittbit da, med boka. Hvis jeg skal være så ydmyk. Det den kombinasjonen av dyp sorg og så intenst mørke og liksom masse humor også. Når jeg skrev boka, så visste jeg at det skulle ikke bli min historie. Noen de gir ut boka si, og så det et bilde av ansiktet deres på forsida, og så står det navnet deres. Det var ikke det jeg ville. Jeg ville lage Oslos historie. Jeg ville lage ungdommens historie. Vår generasjons historie. Og det mener jeg at jeg fikk til, og da var det egentlig helt uviktig hva som var fiksjon og hva som var reelt, fordi at historien var fortsatt autentisk for byen, for miljøet, for tiden. Og det den samme responsen jeg har fått når jeg har dratt rundt på skoler, reist rundt på skoler for eksempel, i Oslo og i Norge egentlig generelt, at jeg har sett ungdom som sier det den første boka jeg har lest ferdig, eller den første boka hvor jeg kjenner meg inn i den, og foreldre som sier liksom her ser jeg barna mine, og jeg forstår de bedre. Og det så fint, fordi når man fjerner det fra individet, fra forfatteren, og det ikke blir dette min biografi, for det ikke det, men det blir heller byens historie, så kan så mange flere kjenne seg inn i den. Jeg tror boka har blitt en så stor suksess, fordi den godt skrevet, det mener jeg jo, og så det at den treffer virkelig tiden. Det det folk vil ha. Det noe som ikke har blitt skrevet om før, på denne måten. Men utover det så tror jeg at det det samme som, litt sånn uforventet, det det samme som i Harry Potter så stort, tror jeg, og det at det et fantastisk vennskap der. Og det kjærligheten der. Og det disse universale tingene som kommer igjen, som gjør at alle kan kjenne seg inn i det. Og så det på en veldig vakker måte, mye av det. Vennskapet her sterkt, det trofast, det lojalt, det så nært, det det vennskapet man skulle ønske at man hadde selv, uansett hvilket miljø man kommer fra. Så disse tingene her gjør at, så det gode karakterer. Man blir glad i karakterene. Og så sier man, det du gjør der ikke bra, men jeg liker veldig glad i det. Og det så fint å få oppleve i en bok. Alle har nok, jeg tror alle kan kjenne seg inn i det, og ha lyst på noe man ikke har lyst til å ha lyst på. Det tror jeg. Jeg tror veldig mye av det de guttene går igjennom, og det de gjør og opplever, mye av det, ikke alt, men mye av det ting som folk borte i selv i løpet av livet, og kanskje store deler av livet. Forskjellen her, og det som gjør det interessant og spennende og skremmende, at de såpass unge. Så de opplever de store sorgene, de store gledene
før de gamle nok til å kjøre bil. Og det unikt og trist, altså. Når jeg skriver, så jeg får ofte liksom sånn litt plutselig en idé til en tekst eller et eller annet, og da setter jeg bare skriver den med en gang. Jeg må skrive den med en gang. Ofte så den litt rotete, litt kaotisk, men det som skal være der. Følelsen der, emosjonen der. Og så etterpå så kan man være kalkulert og strukturere og skrive om og sånn. Men først bare få ut det som man ikke helt kan beskrive, liksom. Så de tekstene her, jeg bare skrev de når de kom til meg på telefonen. Og derfor så blir det veldig levende og sånn, for de kom i øyeblikket. De ble ikke tvunget fram. Og så etterpå selvfølgelig, så liksom 30 runder eller noe sånt, så jobbet jeg og redaktører gjennom teksten, ikke sant, for å gjøre de finstemme de, gjøre de så nær perfekt som man kan komme. Men det skjer noe spesielt når man får de innfallene her. Innfall med sånn kreative bursts, liksom. Det er noe spesielt der, så man må bare slippe de til, og være litt sånn kompromissløs på det. For meg, det har ikke noe å si hva slags setting jeg sitter i, skjønner du? Så hvis jeg hadde fått en sånn tekst nå, så måtte jeg bare sagt 2 minutter, og så skrevet den det. Og sånn er det alltid, liksom, fordi at de kommer, og så forsvinner de igjen senere. Jeg tror det. Det er sjelden jeg sitter og har sånn rutiner på noe jeg skriver fra 9 til 12, og så, skjønner du? Det er mer sånn det kommer til meg, og så jobber jeg strukturert med det redaksjonelle arbeidet senere. Litterært, ikke sant, så kan jeg ha forbilder, men det er vanskelig ofte å se opp til disse gamle forfatterne og sånn som helhet, fordi veldig mange av de på en måte hadde ikke et fullstendig liv jeg vil ha, skjønner du? Jeg tror ikke jeg vil dedikere meg fullstendig til arbeid og bare jobbe, og så jeg tror jeg vil ha en familie, jeg vil ha et vanlig liv ved siden og sånn. Og så vet jeg ikke om man kan ha både det og bli best mulig på det man gjør, eller om man må dedikere seg helt. Sånn at det får bare tiden vise da. Men jeg tror det er vanskelig å ikke, man kan lage kunst selvfølgelig, men kan man bli kunstner liksom fullt og helt på en måte, eller blir man, jeg vet ikke, men når jeg leser om store kunstnere gjennom tidene, så jeg opplever at det er veldig mange flere som bare hadde kunst enn de som på en måte hadde et balansert work-life balance, er liksom ikke en greie i kunsten. Sånn, så jeg vet ikke. Jeg er veldig, veldig imponert over hva J.K. Rowling har fått til med Harry Potter. Jeg synes det er helt sinnssykt. Det er liksom kanskje hadde vært en aspirasjon, sånn ambisjon for livet, å få til noe sånn så stort. Ellers så beundrer jeg veldig, i hvert fall på en måte arbeid og lidenskapen til en del av de som har dedikert livet til å gjøre nye oppdagelser innen filosofi eller psykologi. Nietzsche og Jung og Schopenhauer og Freud og disse folk her. Ikke at jeg har lest så veldig mye av de, egentlig, enda, men det er imponerende likevel. Bibelen og lignelsene der, jeg liker veldig godt å skape de korte tekstene som kan stå alene også. På samme måte, jeg liker å skrive aforismer for eksempel, og det er litt av samme grunnen, fordi man skal på en måte, det er levedyktig alene da. Ja. Da jeg var sånn 16-17 tror jeg, så leste jeg et sitat av en det var en Nietzsche som sa at jeg kan si mer med en setning enn de andre forfatterne kan gjøre på en bok, eller på alle bøkene sine til sammen. Og jeg tenkte, shit, det er det største på en måte som forfatter, liksom. En setning som bare slår alt. Det er liksom one punch knockout.